Karl XII fikk som 15-åring i 1697 arvet tronen til den nordeuropeiske stormakten Sverige. Det var en vanskelig oppgave å holde sammen stormakten, og en langvarig stillingskrig med land som Russland, Polen, Storbritannia og Danmark var uunngåelig. Slaget ved Poltava år 1709 resulterte i at Sverige tapte herredømme over store landområder, men også at den politiske makten til stor del ble svekket. En handelsblokade ble gjennomført mot Sverige, og Karl XII samlet våren 1718 en ny karolinsk hær som gjennom et angrep og okkupasjon av Norge skulle sette Sverige i en bedre forhandlingsposisjon, alternativt i en bedre posisjon i en fortsatt krig. Angrepet bestod av en hovedstyrke, ledet av kongen selv, som siktet mot sydlige Norge, samt et angrep i nord mot Trondheim. Til leder for den jämtlandske armeen ble den 52-årige generalløytnanten Karl Gustav Armfeldt utnevnt. Han var født i Finland, men med slekten fra Frøsøen. Den 29. august 1718 startet den svenske hæren marsjen fra Duved mot Norge. En hær med 10 000 soldater. Det ble en strabasiøs marsj. Etter 5 dager nådde man Skarstugan, derfra var det veiløst land. De store kanonene som skulle brukes i angrepet mot Trondheim måtte overgis på grunn av transportproblemene. Armfeldt valgte ikke den vanlige veien til Værdal forbi Sul og mot Stene skanse. Han marsjerte sørover i varierende terreng mot Færsdalen i Meråket. Den 6. september gikk hæren over grensa. Armfeldt visste at soldatenes bevegelser ble iakttatt. Terrenget var myrlendt og bløtt, nesten uframkommelig for en hær. Ordre ble gitt om veibygging. Alle fikk hjelpe til å hugge skog og binde rismatter. På den måten ble det mer framkommelig i fjellandskapet. Den 8. september slo man leir på Guddingsvollsetra. Her ble soldatene overfalt av store myggsvermer. På Seteren fikk hæren nødvendig hvile. På fjelltoppene kunne man se de norske patruljene på speiding. Armfeldt sendte et kompani ned mot Meråker for å villede fienden. Det gjaldt å gjøre den norske generalen Budde usikker så lenge som mulig på hvor angrepet skulle komme. Mellom Guddingsvollen og Stene skanse, der general Budde hadde sitt hovedkvarter, ligger det mektige fjellet Hermannsnasa. Den 10. september startet klatringen rundt fjellet. Det var et umenneskelig slit å få folk og dyr og kanoner oppover den bratte fjellsiden. Åh, hvilket vansinne at släpa kanoner og hester over fjellet. Vi kommer ändå bli upptäckta innan vi når Stene skanse. Nei, det vore bättre att gå rakt på. Det är väl meningen att man ska bli dödstrött som man inte orkat loss. Det var väl ut på att vi ska bygga en ny väg till Norge. Åh, nej, jag orkar inte något mer nu. Jag är så trött. Nej, ta i nu. Du är väl en äkta Karolin? Nej, en jämt, ja. Och jag har inte någon lust att slåss med grannfolk, tjejer här. Bare for at kongen har bestemt, da. Høyst ved tusen. Akta så ingen hører deg. Du kan bli straffet, Bosse. På Stene skanse hadde general Budde gjort sine siste forberedelser. Hovedstyrken lå i stilling et stykke fra selve skansen. Noe over 1000 mann ventet på svenskene. Buddes ordre hadde vært: alle mann ut. Om kvelden den 11. september ble svenske patruljer observert, og Budde tente vardebrann på Stensvotten for å varsle at fienden nå var i landet. Svenskene hadde en norsk soldat som var blitt tatt til fange som veiviser. 2000 mann, både infanteri og ryttere, begynte nå framrykkingen. Fram på dagen tok man seg ned på veien bakom Stene skanse. General Budde hadde krigsråd med sine nærmeste offiserer. Han hadde liten tro på at svenskene skulle angripe forfra. Jeg har en følelse av at Armfeldt ikke angriper i fronten. Trekk tilbake troppene ved Molden. Vi må være forberedt på angrep fra andre flanker. General, svenskene er ved brua over Trongdøla. De kommer i 100-tall, det finske kavaleriet først. Det pågår skuddveksling opp med brua. Da har de klart å gå rundt skansen. Våre styrker holdt på å bli omringet. Oberst Meitsner organiserer en skyttelinje på 3 kompanier og sperrer veien ved brua. Men det var ikke så mye de kunne gjøre mot de krigsvante finnene. Det ble en kort skuddveksling før nordmennene måtte trekke seg inn i skogen. I kampens hete klarte svenskehæren å erobre nordmennenes flagg, et stort trofé som senere ga kongelig belønning. Den korte striden ga Budde den tidsfrist han behøvde for å trekke tilbake sine tropper ned mot Værdal. På Stene skanse slo nå 10 000 trøtte karoliner leir, og forfølge nordmennene orket man ikke. General Armfeldt skrev til kongen om sine framganger.